Han Johan sa mamma. Ungene skal se i pappa først. Mamma. Pappa. Min historie begynte med krigen. Mamma og pappa var brusprengere. Vi sprengte feil brue til feil tid, sa folk. Flasjebruene? De skulle jo vi ta helvetes grandefaen! Ingen har likt oss. Idioter, hele gjengen. Vi tar solvår. Er det her, dere? Skal du sprenge datteren min også? Jeg elsker all min dag. Solvår! Nå kikker han jo om på deg! Folk er skeptiske til dem som er annerledes. Du er annerledes. Helvete spannhau! Men på en bra måte. Skal vi sprenge om? Det skjer jo ingenting. Nei! Solvår! Du tror du kan spreng datteren min, og så komme hit 15 år etterpå med blomster? Det ingen som liker deg. Forresten er ikke du min type, eller? Du har aldri vært. Jeg er den siste, Grande. Hva skjer da ut da? Jeg vet ikke. Alt jeg kunne for å få det. Du ga opp! Ja, det har blitt gjort en feil her. Håper jeg du skulle ha Pei-Peis i Navatra. Solvår! Jeg vet ikke hva du! Jeg blir rar alt sammen. Nei, du er rarere enn mann. Du er en fin mann, Johan. Ja, for faen! Bra!